den første har snakket om Rosenborg siden 1959, så egentlig bør vi to bare sitte og høre på i dag, Petter. Ja. Ja, han har vunnet det som kan vinnes, egentlig, både som spiller og trener, og har nettopp hatt en strålende 75-årsfeiring her på Fannrem. Nils Arne, var det mye gjester på besøk? Ja, da, at, jeg bruker å si at når du blir 75 år, da har du både slekt og venner som nærmer seg nett i. Og da kan det ikke være sånn nattklubbestemning. Så vi startet klokka 10, ja. Og i løpet av dagen fra første gang kom klokka 10. Ja. Og vi snakket og hadde koselig, og så gikk det sånn slag i slag utover kvelden. Og til slutt kommer jo de, og det er jo sånn i årtalene, vet du, at de som kommer i 8-9-tida, de har ikke tenkt å gå hjem. Altså, det var sent da? Nei da, men vertene sa det at når det gikk legget ut på natten, så nå må man gå og legge seg. For det er klart, jeg gitt 100% i toppformen, ja. Jeg bruker å si på Lerkendal at eggen spiller ikke til søndag. Nei. Du hadde en spiller en gang på laget som var til 30 år, André Bergdormo, og jeg skulle få deg en gang, husker jeg, til å komme en hilsen til han. Så ja. Sa du, altså det å bli 30, vet du, det er ikke noen prestasjon. Nei. Men å bli 75 for deg, hos prestasjonen ja, er det? Nei, det er jo ikke prestasjon, det er jo, og nå blir jeg litt sånn, det her mener jeg veldig sterkt, at her var jeg veldig heldig. Jeg har ikke legget en dag her på grunn av sykdom, før jeg var 73 år, og det, da er du heldig. Mm. Og så er vi så heldige vi er da, at hvis det blir noe, så har vi et helsevesen i, og sosialvesen i Champions League-klasse. Champions League. Champions League, ja. Ja, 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 men det er det. Og det er for meg som ja, er interessert i mennesker på på alle nivåer, men jeg blir imponert over hvor mange dyktige folk du møter. Mm. Og du møter et helsevesen i dag som er helt åpent. Det er ikke noe sånn, sånn pyramideform, vet du, med en overlege på toppen. Det er flat pyramide og veldig åpent. Og det som doktoren var flink, selvfølgelig. Mm. Men det som imponerte meg aller mest, det var hvor flink de spesialsykepleierne var. Jeg skal nå inn og få en liten restart. Jeg skal legge inn en turbo på kjertet nå. Ja. Okay. Så begynner jeg snart å jogge. Veldig bra. Ja. Den andre da. Nå sa jeg at den første har snakket om Rosenborg siden 1959. Den andre har snakket om Rosenborg siden 1997. Det er omtrent 40 år mindre, Peter. Derfor har du egentlig ganske mye mindre du skulle sagt i dag nå. Ja. Men du er ikke typen som holder kjeft, du? Nei, jeg synes ikke man skal gjøre det om Rosenborg heller. Det er jo hele grunnen til at Rosenborg er Rosenborg, at alle sammen skal ha en mening å snakke om Rosenborg. Selvfølgelig. Og på hver dag, hele tiden. Ja, det har vi sagt veldig lenge. Yes. Ja. Men ellers nytt rundt deg, elgjakt, det er vel det som er greia nå? Det er det. Ja. I morgen skal jeg bort til uke, Nils, og da, det er årets høydepunkt, altså. Ja. Da er temme Rosenborg litt mindre viktig i den uka som kommer nå, da er det jakt. Jakt, har du noen jegerprøve, Nils Arne? Nei. Nei, men det er jo litt sånn tilfeldig, for det er jo sånn, det med jakt, vet du, det er veldig sånn familiebetinget, altså ja. Bygdebetinget om hva som er, ja, hva man holder på med. Og hvis man er vokst opp med det fra en var unge da, bli en jeger. Altså. Men det sånn var det ikke i egen familie, skjønner jeg. Ingen jeger. Jo, altså bestfar min, altså en gamle Nils Arne, han heter Store, han da. Altså faren til mora mi. Ja. Han var jeger. Mm. Og jeg fikk jo det ærefylle oppdrag ofte, og så han hadde sånn engelsksetter. Ja. Det var rypjakt, mest av det. Ja. Og som heter Kerry. Og hun var faktisk veldig, veldig god rase, visst nok da. Mm. Så når hun fikk kalpa da, så var det min oppgave ut å lufte dem da, etter at hun flyttet hit. Ja. Så og det her, vet ikke om jeg kan ikke huske på det. Men du vet, å forre med en føglehund, og med kvalpa tatt, så skulle hun lufte seg, det var ikke så lett, vet du. Og hun var ikke mer enn 6 år, ikke sant? Og så, jeg brukte å gå oppover mot kirka her, og det var prosten selv som fortalte meg det her da. Og så
vart den Nils Arne da, vet du, selv om han var bare 7 år, beste gang. Det ikke så lett det da, med mora I en eller annen kvalpen I banen på andre gang, ikke sant? Mm. Så møtte han Prost Kroner, det var en veldig staselig, han måtte jo være 1,90, og det var litt uvanlig. Han var doktor Filos forresten, og veldig sånn, ja, bøgdasjekkels, som vi sier her da. Og så sier jeg da pent, unnskyld, prest, men kan du holde I hundene mens jeg får pest? og det han selv som har fortalt det da. Så, men jeg kan ikke huske på det. Men hvis det sant, så handler om åpenhet. handler om åpenhet, ja. Den tredje da, det blir jeg av meg selv. Jeg har snakket om Rosenborg siden 2005. Ja. Så I så måte bør jeg egentlig bare holde kjeften min. Men jeg må forklare litt om hvorfor det har gått en hel måned siden sist vi hadde podcast, Petter, for det jo min skyld. Jeg skal ikke bli klisset her, for det ikke poenget, men det handler om at jeg har blitt pappa på for tredje gang. Nok jente, og det da jeg sier det igjen. De beste elskerne, gutter, dem lager jenter. Enig, Nils Arne? Akkurat den genetiske sammenhengen der, den kan jeg ikke hverken slå fast eller bekreft eller motsikt. Sånn det. Ja. Det sånn, Petter. Ja, ja. Altså, jeg har jo 2 døtre selv. Jeg kan jo si Frode Jonsen, da jeg fikk min datter nummer 2, så har han gratulerer med nok en sølvmedalje, sa han. Så. Nei, det jeg ikke enig I da. Nei, det bare tull. Var slagferdig. men da I hvert fall I gang, og vi må starte med å si tusen takk for at vi fikk komme, Nils Arne, og jeg på Fannrem. Hjemme hos Nils Arne. Jeg vet ikke, Nils. Nå ser ikke jeg noe potetåkere rundt her nå, men jeg jo fra Bøgda selv, og ja. Potetferien, det neste uke, høstferien, ja, plukket potet. Når plukkes den opp på Fannrem? Ja, det varierer veldig vår tid, vet du, fordi at det så mange sorter over til, uten at jeg har peiling da, men det jo tidlig potet da, men vanligvis, da, det litt kaldt akkurat om natten da, så, men det var vel det før I tiden også. Du vet, vil jeg tro, ja. Ja, vil jeg tro. Men poenget jo at sist vi snakket sammen, så var jo ikke noen ting formelt I orden, men gull jo sikret for lengst. Sist gang vi snakket sammen, så var det I boks, men det var ikke 100%. Ja, ja. Og det nå. Hva så snakket med meg da? Nei. Nei, sist vi snakket sammen på podcast, for det har jo vært, altså seriegullet, den praten har du hatt ofte, Nils, når tas poteten opp I Økdalen, I betydning når seriegullet har vi gjort, og det var jo tidlig I år. Jo da. Men det var jo et begrep der, jeg husker ikke hvem det var som hadde, jeg tror det var han Kongsvinger-kameraten min, han... En spiller som kom over? Nei, journalist. Han har jo vært I TV 2 nå etterpå. Ernst Lersvenn. Lersvenn, Ernst, vet du. Og det kan jeg bare si når du blir 75, så har du problemer med somtid når du, og spesielt nye navn. Ja. Og historisk sett så jo Ernst ganske ny. Vi der, ja. Det blir sikkert glad for å høre. I forhold til slaget på Siklestad. ja, ja. Ja, men det var en sånn, skal finne på noe da, vet du. For det var liksom sånn stadig masing om ES-serien avgjort nå. Det får du til tredje serien, du, hørte ikke det? Ja, jeg bruker å få det, også, liksom, og vi vann jo med mange poeng da, og sånt inn, ikke sant? Men jeg imponert over årets lag, hvis det blir, det kan jo bli bortimot 25 poeng, kanskje det. Mm. Og det ganske mye, ja, selv i verdenssammenheng, tror jeg. Men nok om det, så sa jeg det at masingen da, om serien var avgjort og hvordan det går, så sa jeg at det ikke avgjort for poteten tatt opp ut I Årtaren. Mm. Og det var da pluss minus 1. oktober, det ikke eller noe sånt. Du fikk rett I år da. Petter, nå tenkte vi at du skulle, for at vi ikke har vært lenge siden vi snakket sist, så tenkte vi at du skulle være veldig sånn oppbyggelig og si at dette var veldig bra gjort. Og det jo veldig bra gjort. De leder jo, som Nils Arne sier, kan bli 25 poeng. Mm. Uavhengig av norsk fotball og tilstandsrapporten og sånt, det veldig sterkt. Mm. Men så snakket vi sammen I morges, før vi kom til Fannrem, mens vi satte bilen her. Og da utfordret du meg på en ting. I en sånn sesong når norsk fotball som man det godt nok bare å vinne seriegull for Rosenborg? Nei, jeg har prøvd å utfordre Kåre på det. Og, altså, I fjor, sant, cupfinale, The Double og gruppespill I Europa League. I år, enda mer suveren I forhold til de andre lagene, de andre norske lagene. Det da godt nok å, I gåsetegn, bare bli seriemester? For meg svarer nei, at de nødt til å vinne cupfinalen også for meg. For at, det skal være, for at jeg skal være fornøyd med Rosenborg I 2016. Og når jeg prøver meg på resonemanget til en Kåre, så skjer det litt rart med meg som sier «Nei, jeg ikke med på den». Hva du?
Nei, altså må jo utan Kåre og ungen, da. Ja. Men han dyktig, både han og Erik. Husk på at i min tid da, altså når vi var, husk på vi var vel det, ikke noe flink til sånne, men jeg tror faktisk vi var rangert som nummer 14. Og da var vi jo direkte, de 15 første jo direkte kvalifisert. Og snakket vi i Europa, ja. Mm. Ja, snakket vi i Europa. Mm. Og jeg opplevde sånn, og det spiller jeg videre til en Kåre nå, at jeg opplevde sånn at kvaliteten på eller prestasjonsstørrelsen, altså hvor stor prestasjonen var, det hang sammen med hvordan vi klarte i Europa. Altså liksom, for det ble, og det litt, selv godt sagt, men det var liksom det å vinne i Norge, det var altså, vi gjorde jo det, var ikke 13 år på raden og sånt, ja. Ikke sant? Og så det ligger nå, men jeg har sagt før, og de jobber knallhardt i sportslig, også ellers i klubben selvfølgelig, så at neste år så skal vi til Europa igjen. Og god start da med to suverene seriegull for Kåre, fikk første hele sesongen sin i fjor, ja. Og det dubbel og Europa-liga første året. Det kjempestart, men jeg tror ikke at Rosenborg og Nils Arne var, altså dere var tilsvarende like mye bedre enn de andre norske lagene den gangen, men sannsynligvis var avstanden fra dere igjen og ute i Europa kortere enn en av de beste europeiske lagene, har sannsynligvis tatt større steg enn Rosenborg. Tar du helt feil? Tror du det? Tror du at det er samme tilsvarende avstand? Jeg tror ikke, jeg vet. Du vet det, ja. Jeg ser det, ja. Det er jo et program her. Ja. Altså, ja, nei. Og det har vært en sånn mare det, at avstanden er så stor. Og det er klart enkelte lag på toppen, og det handler, og det er en helt, det er en stor sak det der. Altså, husk på at de beste lag i Europa, de skal være dømt for økonomisk doping. Ja, nei, men altså, det er helt håpløst, og de prøver jo, som de tjener så mye peng, så prøver de da, og nå sprenger vi litt, men det gjør ikke noe det, så skal komme tilbake til Rosenborg. Og nå prøver de da å stenge ut alle andre, sånn at det skal bli færre å dele på. Vi snakker om nye Champions League nå, men ja, det snakker vi om før, Petter, og det er vi er jo enige med Nils Arne der. Og det der begynte jo faktisk på 90-tallet, og de prøvde seg jo, og Beckenbauer måtte jo be om unnskyldning, ja. For de mente at Rosenborg skulle være med, inntil at vi slo både Real, og vi klarte aldri bedre enn uavgjort på dem da. Og da hevdes det at du sa at drone hentydninger fram tilbake til 40-tallet. Hva sa du? Det hevdes at du dro noen hentydninger tilbake til 40-tallet, da Beckenbauer oppe på sitt mest arrogante der. Ja, jeg tror det. Jeg tror han, Frans Beckenbauer, han er en utmerket kar. Så. Men det er klart, når jeg bruker å si det, at når jeg har sagt så mye, så sier jeg også, det er ikke alt som er like bra. Selv ransakelse der? Ja, ja. Men altså, da kan vi tilbake, ja. Ja. For hva er det som mangler for det Europa-greia? Ja, altså, vi må bli bedre. Og der, altså, det som er Kåre og Erik og den staben der, veldig viktig dyktighet, kommer frem i måten å utvikle spillere på. Og det er man god til, men spørsmålet er om man må ha noen forsterkning, slik at grunnmaterialet er på et litt høyere nivå, ikke sant? Og for da kan man gå lenger. Det er ingen som vet hvor god man kan bli som spiller på Rosenborg. Det er de iboende mulighetene, men mulighetene blir enda større hvis grunnmaterialet ligger på det nivået. For da kommer vi til et veldig viktig poeng. Det at hvis du får et lag til å prestere oppi der, ikke sant? Så utvikler du stadig nye på det nivået, ikke sant? Men mener du at Rosenborg blir kjøpt seg opp litt, du, når det du sier? Ja, kjøpt seg opp, altså de lagene vi skal møte nå i Europa, da, de er jo kjøpt i sin helhet. Mm. Så liksom, det forundrer meg litt at de ikke er mer kritisk til måten de gjøres på, ikke sant? Og jeg har sagt og mener det fortsatt, at la dem bare holde på. Altså, så lager vi vår ekte Europa Champions Liga, der vinnerne møtes og
og slåss som en titel. Så får de holde på å spille mot Ferrari. Men snurre på høvet, altså, sier du noe samtidig at det går ikke an å bli så god på det som gratis, at det godt nok, man nødt til å hive på litt, sant ja? Jo, jo, men altså... Å få bedre spillere, det koster penger, sant? Nei, ja, men, altså, du skal utvikle spillere. Ja. Merk dem nå. Ja, nei. Men dem, du må starte på et, ja, men, et tak høyere opp da. Kan jeg få sagt noe? Det kan du. Ja, takk skal du ha. Altså, poenget jo at... Jeg tuller litt. Ja, ja, kjør på. Jeg vant det. Ja, ja. Altså, poenget at når vi så gode til å utvikle spillere, Nederland var det, og det vel fortsatt, men det har liksom stoppet opp litt, synes jeg da. Jo generasjon Michels, jeg vet du, og eldre enn Cruyff, ikke sant? Altså. Rinus Michels. Ja, men poenget mitt nå, altså, vi har ikke, vi kan ikke kjøpe dem når de har kommet oppi der, men vi kan kjøpe dem der med et bedre grunnlag, vuff, så de der. Mm. Ta for eksempel Ben Skammelsrud, ikke sant? Vi hentet han fra Malmø, og han... Jeg hadde han på, det var vel OL-landslaget, tror jeg, i 5, 6, 7, 80. Og poenget da, vet du, det at når du har et sånt grunnlag, ikke sant, med det blikket, ikke sant, oversikten og sosiale liksom, drivkrafter til å være en lagspiller og til å utvikle seg, så får du en Ben Skammelsrud som på det nivået der når vi var på det beste. Mm. Sånn kan du se Erik Hoftun, ikke sant? Ståle Stensås, ja. Men nå, altså, nå har jo et av, for nå er jo Norge landslagspause, et av de tingene vi ser de gjør på feltet nå, litt i forlengelsen av det Nils Arne sier om utvikling, det at nå har de gått gjennom de kampene fra Europa sommeren, nå er det knallhardt fokus på individuell, å bli individuelt bedre, i defensivt. For de ser at ok, vi møter en del av sånn som Austria Wien og de lagene der, som på papiret ser vi at de har en del sånn kollektive svakheter, men en mot en og individuelt så er de allikevel bedre forsvarsmessig enn spillerne våre er. Hvorfor er det sånn? Så nå, du har vært og sett på det, Petter, nå har de bruker de masse tid på feltet på sånne ting, jeg vet ikke om det er kanskje veien å gå det også da. Ja, faktisk, ja, men, øvelser, men det var jo veien vi gikk, og det vet jo både Kåre og Erik. Mm. Altså, poenget, altså, det som skjedde med det laget når det utviklet seg, det er flere sånn litt interessante forhold der, vet du. Det er at vi ble bedre og bedre, skal vi si, offensivt, ikke sant? Vi hadde et offensivt mønster, og der tok vi dem. Selv om vi individuelt ikke var så gode, selvfølgelig når vi møtte Milan eller Dortmund, ikke sant? Så er de jo i hvert fall på samme nivå. Men det som skjedde... Nei, men altså, hør da. Ja, ja. Og det kom til å skje igjen. Mm. Og det skjedde jo utover 2000-tallet, og det. Vi var jo... Det skjer jo København, som vi har samme muligheter som oss, ikke sant, omtrent, gjør det bra. Det som skjer da, det er at hvis man ser på laget, ikke sant, og er nøytral, så til å begynne med, så til og med jeg som er innabil da, at det var teknisk, eller var forskjell på laget, ikke sant. Altså, ja, men altså sånn teknisk, sånn som vanligvis en legemann ser på fotball, ikke sant. Men etter hvert så var det mulig å se det. Mm. Ja. Når vi spilte mot, som vi burde ha vunnet, da var jo, og det var jo så sent som på 2000-tallet, så hadde vi spilt mot Inter. 2-2 hjemme på Lekkendal. Ja, vi skulle ha vunnet stort. Mm. Altså, til sjanser, han skåret jo på en håpløs måte. Hva heter han? Karadas. Han Crespo. Crespo, ja. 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 Bra. Det var spennende. Nei, men, og det er det ene. Og så la du merke til at utviklingen gikk rett veien, så ble vi bedre mann mot mann. Mm. Offensivt, ja, men mest defensivt. Mm. Skal du ha nok folk i angrep for å få avsluttet ordentlig, så må du tørre å stå mann mot mann, selv om når vi har ballen selv. Og selv om det kanskje ser litt skummelt ut også, for den, på TV-skjermen. Det gjør jo det, ja. Men det viser seg å være... Altså, jeg bruker å si som et bilde at
det farlige for å få kontring og avslutte bare med to. Mm. For da mister du ballen, vet du. Mm. En avslutt med seks. Ja. Mm. For da får du avslutte. Da må jeg, da har Nils Arne på en måte skrevet på at de driver noe, høres ut som det noe i det da, med den forsvarsbiten som de jobber hardt på feltet med nå. Det skal du gjøre neste år, hvis jeg har forstått det riktig. Men nå går det en diskusjon. Ja, men det Også, vi var litt mobba for at vi skrev om at Rosenborg jakta på en stor fisk. Men jeg hører i hvert fall med mine ører når Nils snakker at det må gjerne komme en sånn en, for at han må gjerne snakke om Ben Skammelsrud og tenke at det et godt eksempel. Men det ingen Ben Skammelsrud på Rosenborg nå, sant? Det kanskje noen som kan det. Men du må handle noen nå, da. Du trenger noen... For det spiller av troppen til Rosenborg i dag som ikke kommer til å være god nok til å spille i Champions League. Ja, fint at du drar konklusjonen for deg selv, da. Ja. Men jeg sier det. Ja, det bra det. Men fortsett litt, Arne. For noen journalister jobber jo i... Det jobbeprogram, det Ja, det det, ja. Nei, men... Konseptet. Poenget nå at folk reagerer på at den kårer, da. Og resten av gjengen, og Erik, trener forsvarsspill, liksom å legge vekten på forsvarsspillet. De legger egentlig, altså en mot en trening, det et utgangspunkt, hvis du blir veldig god der, til å bli enda mer offensiv. Mm. Det med meg? Ja, For det var noen som ringte meg her, altså, er det sant at Kåre skal liksom bare bli bedre defensivt? Nei, sa jeg, den skal bli bedre mann mot mann defensivt, for det meget viktig. Ta Bjørn Otto for eksempel, og veldig mange, Erik selv, Trondso, altså, de ble gode, altså, mann bak, og da kan du kjøre enda mer offensivt. Mm. Det var en liten diskusjon noen uker her, Åge Reide, som du kjenner godt, Nils Arne, ja. Som nå dansk landslagssjef, som var Rosenborg-trener. Han klarte ikke å holde seg, han mente at det var klasseforskjell på FC København og Rosenborg om dagen. Da sier jeg det at det var vel en gol i Nicosia som forskjellen, eller? Hva mener du, Petter? Ja, så helt konkret var det. Ja. Men kanskje er forskjellen litt større likevel akkurat nå. Kanskje, men det er bare 6 måneder siden Rosenborg tok til dubbel og spilte Europa League, mens FC København ikke vant serien i Danmark og ikke spilte Europa. Så det, så det er ikke så lenge siden. Litt populistisk fra Hareide, Nils Arne. Ja, men det Åge, vet du, han har, har veldig mange gode meninger, men mange av dem... Min kjære venn, de er korttenkt. Ja. Ligaen, den danske ligaen, der er det flere lag som er på et høyere nivå jevnt. Altså, den jevner topp enn det i Norge. Ja, det, altså, spør du meg, så sier jeg nei. Nei. Altså, ja, men det er jo ikke noe som tyder på det. Når har norske lag tapt mot Brøndby, da? Altså, eller andre lag? Altså, det er klart, det går jo litt i bølga. Mm. Sant? Og vi skulle jo klart ha slått dem ut til han med en ståle. Innrømmer jo det i etterkant, ikke sant? 2010, I 2010, ja. Da vi skulle ha gått opp til 3-0 på Lerkendal, og så det var det en morste som bomma på 2 meter for omfølgmålet. Ikke noe gærlig med en mors for det. Jo, litt. Men altså, han ble litt alterert, da, gitt. Og vi var jo et... selv om de var bedre enn oss på idrettsparken, så var vi faktisk bare et tverdeggerskudd unna... Vi var der. Men synes du, tenker du at det er... Altså, Mark Jensen er... anfører på Norges beste fotballag, og Christian Ytkjær er toppskårer på det samme laget. Men de er ikke i nærheten akkurat nå å være på det danske landslaget. Nei, synes du det er rart? Nei, nå spør du meg om noe som jeg ikke kan svare på, for jeg har ikke studert de danske spillere. Men jeg vil jo tro at på det laget til Norge nå, som spiller, så og da kommer vi til et poeng, ikke sant? Da har han disponibel danske spillere, danske som har sentrale roller på topplag rundt om i Europa. Ja, det er forskjell. Og det er en veldig viktig forskjell, ikke sant? Vi har jo Eriksen i Tottenham, vår mann, Petter. Ja da, han er bra. Han er god, ja. Og da kommer vi til et poeng for Per Mathiasen, som skal i aksjon, ikke sant? Problemet med de utenlands... skal vi kalle det utenlandsproffene, de er jo proffene i Norge i høyeste grad. Altså... De har ingen sentral rolle på de lagene. Mm. Altså, Per,
Presiljan har jo vært innom det, men, men de, har, de er liksom slåss for å få plass på laget, og, og da kommer de ikke til landslaget med den nødvendige selvtillit, altså trua på det de kan, og fremring det. Det var litt forskjell på en Rune Bratseth for å gå så langt tilbake, men det var jo på det storlaget som, som kom til VM i 94, mm. første gangen, ikke sant? Som da var kaptein på Werder Bremen, som vant Bundesliga, ikke sant? Og, og så videre sammen med, med Ole Gunnar, mm. for å nevne noen. Til med en Jan Åge hadde jo sentral rolle, vet du, i, på de lagene som spesielt da når han var i Østerrike. Mm. Og jeg sikkert glemte av mange, ja. Men det er, det er landslaget, det får vi så mye rekke å komme tilbake til, for det er jo Aserbajdsjan og San Marino, men, men jeg tenkte skulle bare siste jeg skulle ta i den Åge Hareide-greia før, før vi går videre, var jo vi gidder ikke å kommentere Solskjær sin påstand om at Moldestallen er best i Norge. Nei. Gidder du det? Nei, vi gjør ikke. Nils Arne, gidder du å kommentere det? Nei, men det blir sånn. Han sagt det da? Ja. Nei, men altså, det, for det første er det jo veldig... det finnes jo bare ett målbart instrument der, vet du. Ja. Og det er jo hvor mange poeng du tar. Ja. Altså, du kan prøve å bortforklare det på alle måter, at vi spiller best med spørsmålet. Det handler om å vinne kamper. Og der vil det være klare overtak, sånn som Rosenborg mot VIF nå da, ikke sant? Mm. Eller det kan være jevne kamper. Men så ligger det da en evne til å avgjøre jevne kamper, ikke sant? Og som da gjør at du vinner til slutt allikevel. Der er vel... Men jeg tror, jeg kan si, ja, jeg tror om han ikke har den beste troppen, det beste laget, så er han helt avhengig av å ha det for å klare å vinne serien i Norge. For at jeg har fortsatt det gode å bli veldig imponert over lagbyggeren Ole Gunnar Solskjær og fotballtreneren. Han er nødt til å ha de beste spillere, og så får han håpe at de til sammen er gode nok til å klare det nesten selv. Sånn, så fikk han den i retur. Ok, vi tar... det var ikke jeg som sa. Nei, jeg sa. Da har vi snakket ferdig om Solskjær. Jeg har lyst til å snakke litt om Nils Arne, men en liten sidespor først, fordi at... Nå sitter vi her med... Ja, det er jo egentlig ikke et sidespor, det er et hovedspor i ja, norsk idrett. Det handler ikke om, men det, for at det er jo mister åpenhet, Tim Self, det må vi kunne kalle det, Nils Arne, postulat med to streker under. Og den store debatten i norsk idrett akkurat nå, det må vi ta når vi sitter her på Fannrem i sola med Nils Arne, det er åpenhet i Norsk Idrettsforbund og Norsk Skiforbund i forbindelse med Sundby-saken, at de har holdt den doping, det er ikke doping da, men det der astma-saken så skjult så lenge. Og ikke minst reiseregning-krølle i Norges Idrettsforbund, hvor de ikke vil vise dette der. Og det har vært veldig mye kok nå. Hva tenker du om den retorikken som brukes? For meg er det jo veldig enkelt. Ja. Altså, idretten må absolutt ha absolutt åpenhet. Det er jo nok sånn hemmelighetskremmeri i verden for øvrig. Men idretten, det er jo en slags idé... Altså, det er et slags tenkt idealsamfunn, ikke sant? Og da må vi leve opp til det. Altså fair play, ikke sant? Altså, og det gjelder jo utenfor banen også, eller utenfor banen da, eller arenaen. Så for meg er det helt ubegriplig hvorfor man ikke skal kunne offentliggjøre regnskap til NIF. Altså reiseregninger. Jeg sier at jeg sitter bare en Ivar Koteng da, altså... Hvis man ikke kan forklare hvorfor man har en lunsj til 4000, som er lett for å ete. Det er bra sagt. Nå er det jo sagt, altså det har jo adressens kommentator Kjetil Kroksetter skrevet også, at hvor blir det av altså, sunt bondevett? Ja. At det på en måte bytta ut med medierådgivere, sagt litt flippet da. Da du kom tilbake til Rosenborg siste gangen, så var det noe av det første du har gjort. Da var du jo en medierådgiver i klubben. Ja. Han ble ikke veldig mye brukt av deg. Nei, han... Han ble arbeidsleder når du kom tilbake. Ja, var en ordentlig karl, det. Ja, men funksjonen hans? Ja, det blir helt håpløst. Altså, folk vil jo ikke vette hva medierådgiveren mener. De vil jo vette hva jeg mener. Og det var jo spesielt den saken med en annen, ikke sant? Altså, som at du... at han skulle ha klipp i av henne, altså, hva gjør de med hverandre? Jeg har spilt selv i 15 år, ikke sant? Altså, ærlig talt, at det var hovedpoenget etter at vi faktisk da den kvelden vant seriemesterskapet. Ja. Vi vant 3 over Vålerenga. Men nok om det, og da blir det liksom at du skal pynte, altså, du går ikke an og så smink noe som alle sammen mener er gærlig, ikke sant? Altså, og det gjør vi ikke heller. Vi bare sa at han
han må få sjansen til å forklare seg. Mm. Og vi sier til at det var rett at den kleipen... Oppi... Var Muri, var det? Nei, jeg vet ikke om det var... Det var du og Martin Andresen i hvert fall som stod etter kampen, det husker jeg. Ja, det var det som var poenget, ja. For jeg vet ikke om det. Det var Muri. Men, men hva synes du om åpenheten i Rosenborg i dag? Kjenner du deg igjen i det? Ja, kjempebra i dag. Og det har jo... Vi har jo... Det har litt med... Det har vært et godt fotballag. Det har med filosofi å gjøre. Og... den filosofien den bygd opp gjennom veldig mange år. Og åpenhet og folkelighet jo da et av hovedpoengene. Altså, og jeg sier det at, at den, og så kommer det helt ned detalj til spillemønster, ikke sant? Og spill alltid fremover, spill pass, støttepassning bare når du må. Der kan jo være litt at gamle er litt uenige da. De vil ha det til å gå fort her. Men de klarer seg jo, det, altså, det funker jo godt som de gjør nå, i hvert fall i Norge, så får vi se. Mm. Men jeg har lyst til å si noe om det, for at, altså, jeg har jo følt med Rosenborg siden 97, og da Nils Arne forlot Rosenborg, så skjedde over noen år en forandring i klubben, både spillemessig, men også i forhold til åpenhet, sånn som jeg ser, Nils, for at det har vært, man har ikke vært linjalrak i linja si der hele veien, nei, i forhold til hvordan man har vært i omgivelsene. Og vi snakket med Jørgen Sølott sist gang vi var her, og han sier helt klart at for han har det tidvis bydd på omkostninger å være en som står i klubben, men også like utenfor klubben, og har meninger om klubben offentlig. Ja, ja. Tidvis har det kostet. Ja. Sånn at det er mulig at du synes at det er bra nå, men det, vi må i hvert fall ikke være ærlige på at det har ikke bestandig vært sånn siden sist. Altså, sånn. Jeg var jo så husk på det at jeg var jo en ung mann i 72, mener jeg. Mm. Og var jo med en Åge da, ut på vinteren der. Åge, for det var et sånt ideelt bytte. For å få sagt noe om det. Nå er vi tilbake til 2003. Jeg springer litt der, jeg må få folk inn på. Ja, men det kommer... Ja, de klarer å røse med dem som hører på. De må ikke undervurde det. Nei, men altså, da slutta jo han i Brønnby. Mm. Og var med hele høsten. Og veldig nyttig sammen med en Ola, tenker jeg, og meg da. Ja. Jeg tenker ikke på det, men Ola. Mm. Og så var jeg med litt utover vinteren, så at den overgangen ble veldig sånn positiv, mm. ikke sant? Og da kommer vi til et poeng her. Altså, når du skal ansette en som har hovedansvaret for produktet, for det, jeg sier at filosofi er viktig, altså måten du skal gjøre det på, ikke sant? Det må være samsvar med klubben, altså det vil si det sittende styres... mening om hvordan skal vi spille, hvordan skal vi være utad, hvordan skal vi være innad, og så videre. Kan ikke gå inn på alt det. At det er samsvar mellom den filosofien som styret har, og klubben har, med den hovedproduktutvikleren, hovedtreneren har. Og der, og jeg skjønner godt, jeg vet ikke hvem jeg fornærmer, eller, altså de var, det er klart de var, etter så mange år, jeg har vært der i med få unntak, på hans unntak i 40 år, ikke sant? Og over 40 år. Og det er klart han kunne være alene, Nils Arne. Jeg ikke noe å si på. Men så mistet man i grunn grepet om hva er det de grunnverdiene våre betyr. Og det har man nå fått tilbake i fullt. Og der er jo selvfølgelig Kåre og Erik som har trivs. Han er veldig god i den rollen han har nå, og ikke minst Tove da, og Ivar. Men du har lyst til å spørre om en ting, for det har jeg egentlig aldri gjort. Det var en gang, og det er ikke så lenge siden, at man rullet ut svart plastduk på gjæret rundt Skoglunden, sånn at omgivelsene ikke skulle se hva Rosenborg trent på. Jeg håper litt det nå. Det er ikke så lenge siden dette her. Og det er fortsatt sånn at mange av dem som var med på regimet, er i Rosenborg fortsatt? Dette er et todelt spørsmål. For det første, hva synes du om at de gjorde det? Ja, det er jo helt idiotisk. Og så er de jo der, mange av dem sammen fortsatt. Hvordan kan du forklare at de har sett lyset, eller hva de har gjort siden sist? Altså, jeg sier jo det med alle mennesker det. Altså, at du må jo få sjanse til å endre deg, positivt. Ja. Ja. Det, og det når man blir sett seg ned og snakker om ting, og liksom, det har vi jo gjort. Ikke bare jeg, men det er veldig mange, du nevnte jo Gjøran, ikke sant, og det, skal vi si, de 90
laga da, ikke sant, det som med. Og, og lenger før har du jo en Kåre Rønne, altså mange som har en sånn veldig sterk tilhørighet til Rosenborg, og som påvirker. Og, for jeg trodde faktisk at det var så markert, den filosofien vi bygde på, når jeg forlot og overlot den til en, at det går an, Åge. Ja. Ja, ja, men sånn er det, vet du, bare vent. I 72 eller 273 da. Så du jo at det laget tok jo dobbelt. I 73. Men har du noen gang følt at Rosenborg trenere etter lenge etter Åge da, men i en perioden før en Kåre har vært redd deg? Ja, jeg tror det. Redd? Ja, det, man er altså det er et problem det, vet du. Men nå vil jeg liksom komme inn på det, fordi at jeg skal straks gå videre, det var bare et spørsmål ja, det, å si her. Nei, altså, jeg har hatt inntrykk, ja. Altså, og at de spør ikke om noe. Mm. Og det er litt merkelig. Og det er jo i mine øyne en av de viktigste suksesskriteriene til Kåre så langt, at det første han gjorde var å si at selvsagt skal vi snakke med Nils Arne. Mm. Selvsagt er han en ressurs for oss. Ja, ja, vi skal snakke med Nils Arne. Han er min mentor. Vi to han har en åpen dialog hele tiden. Ja. Og så er det selvfølgelig opp til Kåre som er sjefen til å avgjøre hvor mye han skal la seg influere av Nils Arne. Klart. Men han startet ikke med å si nei, og det er meget smart. Vi har jo observert, vi startet tidlig 0-5 for meg og 7-90 for deg, vi er jo rookies her, men vi har jo sett det vi jo, at det har trener i Rosenborg som har Nils Arne har gått ut en vei etter kamp. Ja, absolutt. Og de har ventet, eller vært, det har ikke vært noe kanskje, sånn. Men jeg tror kanskje at Nils Arne selv har vært med på å konstruere litt rann også, så har han vært smartere selv en gang her. Du sa jo nettopp i sted at han er litt nøye med hvor han, altså i hvilke sammenhenger han viser seg på Lerkendal. For det er sånn at når Nils Arne kommer på feltet, så er det hovedsaken i dagen, at Nils Arne var på feltet. Ja, du har et veldig godt poeng der. Og det ser du kanskje i større grad selv, noe enn du gjorde for 10 år siden. Ja, jeg tenkte ikke sånn, vet du. Nei. Jeg tenkte ikke hva i verden. Hvem kan være redd for at Nils Arne er på Lerkendal? Mm. Han har vært der hver dag i 40 år. Mm. Men, altså, ja, men så jeg tenkte ikke på det, men vi har, Peri og jeg, vi hadde en veldig sånn fruktbar samtale på Kanarien, og da skjønte jeg, og da skjønte jeg mer enn Peri også, ikke sant? Altså, så har det vært noen svensker der? Ja. I mellomtiden som har stått for helt annen filosofi? Ja, da er vi tilbake til utgangspunktet, som jeg sa, at det var samsvar. Mm. Og begge de to svenskene som var jo gode, veldig gode fotballtrenere. Mm. Ikke noe tvil om det. Men de hadde ikke samme syn på hvordan fotball skal spilles, mm, som da Rosenborg, ikke bare gjennom, skal vi si, de siste 90-tallene og begynnelsen på 2000-tallet, men de hadde en annen filosofi enn dem før det også. Mm. Altså, jeg var min om det at min gode venn da, Kåre Rønnes, han var den yngste kaptein, vet du, som han var bare 18 år. 19 var han kanskje. Når jeg kom på trening da, hadde jo spilt på juniorlandslaget da, for Orkdal i 5. divisjon, ikke sant? For det var sånn uttakingsleir da, vet du, den tiden der. Og så var på Lade på gamle flyplassen da, ikke sant? Det måtte passe oss for avgangene. Nei, men så sa, og jeg hadde jo slå litt langt av til Årstarning, ikke sant? Så sa han til meg at, Nils, i Rosenborg spiller vi på en til nærmest kvit. Men du, det er en, for meg er det en pitteliten elefant i rommet her. Det vil si jeg er ikke så liten heller. Jeg må bare adressere den. Altså, vi snakket om de to svenskene, som ja, representerer noe helt annet enn deg, fotballfilosofen-messig. Ja. Men de to ble du ansatt av Erik Hoftun. Har du snakket med Erik om det etterkant? Altså, hva har du tatt inn i det? Erik, hva var det du tenkt på? Ja, bare en Erik da. Har du vært der? Ja, vi har, Erik og jeg, vi har snakket ut, ja. Akkurat. Og jeg tror han Erik har også utviklet seg, ikke sant? Men det er klart, det blir jo, nå er det jo fra mye si, men det var ikke noe tvil om at jeg var fornærmet, eller fornærmet, men jeg var veldig skuffet, for jeg ga jo signal om at jeg gjerne kunne fortsette, for da hadde jeg fått igjen løst da. Mm. Husk på at i 2002, når jeg var ferdig, husk på at jeg holdt på i 40 år, og jeg var så lei fotball, altså, eller lei tidsbruken da. Altså, det var sånn da, vet du,
at etter at vi kom I Champions League, og det skulle vi jo være hvert år, ja. Ja, at når jeg våkna 1. januar, så visste jeg hva jeg skal gjøre, eller hva jeg skal gjøre, hver eneste dag frem til julkvelden. Mm. Du har jo mye fritid. Altså når vi reiste jo over 200 døgn, ikke sant? Og du holdt ut på med fotball hele døgnet, men det var liksom, du kunne ikke bestemme deg for noe annet. Mm. Men da hadde jeg fått igjen løst av, og når Erik da tok det svenske landslaget, så meldte jeg meg på litt. Mm. Det tok lang tid før det slo igjennom. men jeg håper at dem som sto bak det har lært litt av det. Det finnes uendelig mange historier om deg og Rosenborg-tida. En av mine absolutt favoritter og nå står jeg litt I fare for å ta livet av en god historie med å fortelle hele sannheten, men jeg ut etter den faktiske historien. For at, sånn som jeg omtrent har hørt at den var, så fikk du en dag en telefon fra statsministeren. Ja, ja. Og så sier statsministeren har da et tilbud til om å bli kulturminister. Men hør nå, så sier han spør om du kan bli kulturminister. Ja. Og så går historien omtrent som så at du sier at nei, jeg kan jo ikke, jeg har ikke tid å trene Rosenborg og sånn. Og så legger du på, og så sitter Bjørn der, så sier men Bjørn, du kan jo ta det. Ja. Ja, hva det er sant det. Var det sånn det var? Ja. Men det var ikke statsministeren som ringte, vet du, det var ifra statsministerens kontor, ikke sant? Ja. Men jeg snakket med en Jagland etterpå. Ja. Men det var ikke sånn at men jeg så, for det første hadde jeg ingen erfaring som politiker og korridorene vet du og skrev en skuespill om det ja, ja. Ikke sant? Men hadde du liksom på tråden her eller hadde du lagt på og tenkt deg om før du spurte Bjørn nei for å kjøre for meg settingen her ja, men det var ikke noe poenget var at vi satt jo sammen på kontoret akkurat da ja. og var jo hvor alvorlig jeg mente da det jeg ikke så sikker på men det en god historie ja, men hvor overrasket ble du over spørsmålet? Jeg ble litt overrasket, ja. Ja. Ja, ja men det var liksom en sånn tendens der I den perioden at man skulle liksom ha statsråder da, som ikke bare har vært politikere, mm. som hadde erfaring fra kultur, men nå var det ikke, det kan jeg, det glemte jeg til å si når du var inne på det. De hadde tenkt seg men ikke la det med noe stort poeng nå. En slags oppdragelsesminister som omfatter da både skole og idrett for eksempel eller musikk ikke sant der for at alle altså skoleverket jo det som etablert og så det jo da liksom idrettens sosiale verdier det med mange det samme musikkorpset det ikke sant at man får samlet det der til et sånn utviklingsdepartement. Så skulle bli oppdrag, oppdragsminister. Ja, men det høres jo helt, altså, det høres jo helt perfekt. Hvorfor gjorde du det? Ja, men det mange årsaker til det. Da. For det første har jeg ingen erfaring. Nei. Og for det andre så når jeg studerte så bodde jeg I Oslo I 5 år. Og ikke lyst til å dra tilbake dit. Det ikke galt med Oslo, men det passer ikke med. Nei. Og så var det jo selvfølgelig Rosenborg. Vi var jo midt oppi det, ja. Den gjennombruddet. Nei, det tykk jeg ikke. Tatt Rosenborg på helg, og så tatt ministerjobben fra mandag til fredag. Nei, det går ikke, jeg Jeg vet ikke, Petter, tida går. Og når vi sitter med Nils Arne, så går tida utrolig fort. Ja. Jeg tenkte bare, hvis du klarer å svare kort, da, det ikke så lett, Nils Arne. For du har resonemang og sånt, men... Men det så enkelt som at Milano og Dortmund liksom det kuleste, eller det noe annet? Ja, hvis du tar den brede interessen, for jeg veldig opptatt av utvikling, altså oppdragelse. Og mitt hovedfelt var jo skoleverket da, var det jo historie og litteratur og norsk, ikke sant, og kroppsøving. Men jeg sier at jeg bare lærer hele mitt liv, ikke sant? Og de siste 20 årene da, var jeg jo fotballlærer på heltid. Først var jeg skolelærer på heltid,
og fotballlærer på deltid. Mm. Men i 1990 så snudde jeg. Mm. Da var det heltidsansatt. Og da var det da fotballlærer på heltid og annen lærer på deltid. Men det ett Og andre leier på fritid. Men det ett, altså Dortmund og Milano er veldig to sånne konkrete ting. Det ett, det noe annet som, som kan måle seg mot det, eller det ikke det? Nei, det, nei. Det må bli, altså du må måle, det var det vi snakket om, altså om hvem som best. Mm. Det måles bare gjennom resultatet i idrett. Største nedturen da, enkelt nedturen? Ja, det har man tenkt meg om. Ja. For å ha en tendens til å glemme dem, vet du. Ja. Men, ja. Så, ja, men da må du langt tilbake i tid, tror jeg. Tenker jeg sportslig, ja. Ja, så... Ja. Men, han kommer ikke på noen nedturer, Petter. Det egentlig litt bra at han ikke klarer å svare på det. Da har du en brukbar CV som trener. Ja, men, altså, jeg ville ikke si det. Men, for jeg har i grunn av sånn sportslig sett, hatt noe særlig mange nedturer da. Men da du har trent Rosenborg og ikke vært minister, kunne du vært trener i andre klubber i Europa? Hadde du noen konkrete tilbud? Ja da, men skal ikke inn på det. Det finnes noen varianter hvor du har sagt at, nå slutter jeg, hvis dere vil ha meg tilbake, så får dere komme og hente meg. Ja, men det er ikke sikkert du ser på det som en nedtur? Nei, det er bare prosess det. Snarere svært imot. Det er prosess det. Det var jo den opprenska vi hadde der, det var helt nødvendig. Og en veldig god forutsetning for det som skjedde senere på 90-tallet. Mm. Ja. Men det blir litt rart da, vet du, noen litt sånn små, ja, hva skal jeg si, litt sånn småtrøtte våkne etter at vi har tatt et nytt seriemesterskap da i 93. Og så liksom les i adressa da, at nå var spilleren lei meg. Det vet jeg, men det var jo... Et stygt å flire, men. Jo, vi må jo flire av det. For de var jo egentlig ikke. Nei, ja, men det var vel tabloid. Men jeg fikk tenkt seg om. Tabloid overskrift. Ja, men altså, det var noen da. Og det er et ganske interessant som var årsaken til det her. Og det var liksom at, du vet, jeg var veldig opptatt av prestasjon. Og jeg var nok litt for dårlig til det, å gi de unge mulighetene, så var dem som klaga. Mm. Men problemet var da at selv om de ikke fikk spill, så ville de fortsatt være i Rosenborg, for der var det brukbare vilkår, vet du. Ikke sant? Gikk han da på byen ute og skaffe damer. Og. Det var Champions League-bonus da, vet du, i Rosenborg på en tida, og det gikk han og kjøpte seg en leilighet for, rett og slett. Det var jo så gode tider i vinningene, så at de ville være. Ja, men det var ikke før, det var jo da vi vant. Pulja det. Ja. Da ble det leilighet, ja. Det ble det, ja. Minst en. Tid er redd fra oss her, Petter. Vi rekker ikke å snakke om Ranheims fantastiske 7-1-brag i Fredrikstad. Din mann Sørløk skåret. Ja, ja. Du kan bare smette inn at det er veldig viktig for Tønders fotball at de gjorde det, at de berger. Selvfølgelig. Det er helt suverent. Det har vi til å si. Jeg har gjort barnebarn der, ja. Ja, det har du også. Kristian Egen Rismark. Vi får heller ikke snakke om at Levanger har rast. Vi var jo i Levanger og snakket med en Hopen og Stjernen i vår. Da var det mopesen, og da var det stor høyt på stråp i der. Nå har de tapt 6 av 67. Ja, for da var det litt sånn, altså nå er vi dum hvis vi ikke snakker om opprykk, Sam. Når vi spurte dem. Hva skjer da, Nils? Det vet jo du alt om. Ja, da, men du må jo ha lov til å si det. Ja. Du må det, vet du. Altså, og de har jo overrasket meg. Men... det som har de har spilt veldig mange jevne kamper selv om de lå på topp, ikke sant? Og jeg vet jo hvor små marginene er. Ja, så men neste år Levanger står på. Men det er mye viktigere at Ranheim berger plassen enn at Levanger gikk opp. Ja da, så, ja, ja. Kanskje Sund for tåen, så er det helt greit. Hvis du er fra Levanger så mener du ikke. Kanskje ikke, ja, nei. Så får vi nesten få med at Thomas Dahle har jo blitt startet skikkelig på hjørnet igjen. Ja. Og det ønsker han lykke til. Han er engasjert og godt inntrykk av Thomas Dahle. Mm. Nils Arne, er du med i Orkla-systemet neste år også? Eller hva tenker du om det? Ja, jeg er jo med. Jeg bor jo her og er jo på i hvert fall 2-3 treninger hver uke, og en Arnstein, vi snakker jo sammen hver dag, altså, om et eller annet som Arnstein er skryt av. Altså, Arnstein Røn. Arnstein Røn, ja. En god trener. Og, det som er interessant også, det er at vi har liksom fått blåst liv, eller blesset i Årstaden, liv i fotball.
Så det veldig allbestemt nivå, veldig bra. Så var det 500-600 tilskuere da, det var lokal derby her, så det stor ja, ja. Interesse. Tusen, altså, så Kåre du jo selvskreven som rådgiver neste år, så det trenger vi ikke å spørre om. Men tusen takk for at du vil komme. Ja. Petter, har du noe mer å tillegge? Nei, jeg tenker bare jeg skal spørre om det blir cupfinale i år, men det gjør det vel. Hvis at, Rosenborg Bodø/Glimt, det ordner seg det. Det blir cupfinale. Ja, nå har jeg sagt det før da, ja. Petter. Ja, men... Ja, men altså, du spør du meg, så jeg svarer ja. Men altså, jeg bruker som regel når det mer usikkert da, at hadde jeg visst av det, så har jeg spilt i sandaler på Nazaret. Ja. Han har tøfflet noe da, så Berge, det blir ikke finale, han har ikke sandaler. Ok, da sier vi for en ting, og det neste uke, Outback. Ja. Kjempebra, gutta. Ja.